Lumos. Bøker er viktig fordi man kan leve flere liv samtidig. Vel, alle sammen. I dag skal jeg flytte favorittbøkene mine fra det gamle biblioteket til det nye. Favorittboken min er Harry Potter. Det jeg elsker med Harry Potter er selvfølgelig at det er så spennende. Det er så mye som skjer, og så mye magi. Så liker jeg at Harry Potter på en måte er en helt vanlig gutt. Som er veldig modig. Som tør å være seg selv. Det har lært meg at jeg også må tro på meg selv. Tro at ting er mulig, selv om at det høres vanskelig ut. Bøker er viktig fordi at man lærer om livet. Nå skal jeg ta avsked med dette biblioteket. Det blir rart. Jeg lurer på hva som venter på det nye biblioteket. For meg er et drømmebibliotek et palass med bøker så langt øyet kan se. Da blir jeg interessert. Det nye biblioteket skal ha minst 2000 bøker og maksimum 100 000. Og det skal være 3D-printere som kan lage marmorstatuer. Og et drømmebibliotek ville også vært usynlig. Og så kan man bare se bøker overalt. Harry Potter ville elsket dette biblioteket. Selv om at det er ganske moderne. Meningen med livet er sikkert ikke bøker. Det er nok at du skal være snill med andre for at de skal være snill mot deg. Og da kan man leve lenger. Så blir det veldig, veldig mye morsommere.